Gode landsmøte. Lite er viktigere for oss enn trygghet. I Norge kan de fleste av oss leve gode og trygge liv. Men hva kan rokke ved denne tryggheten? Jeg ser først og fremst to store saker. Klimaendringene og bruk av atomvåpen. NATO reiste klimaendringene som en sak for noen år siden. Til høsten skal Jens Stoltenberg delta på klimatoppmøtet i Glasgow. Det sier litt om sikkerhetsdimensjon og i klimaendringene. Om ikke vi tar grep i dag, vil store landområder som i dag er matproduserende bli uegnet. Havet vil stige. Fattigdom og svolt vil vekse og drive mennesker på flukt. Og så kan vi her i Lukkelandet da sitte og tenke at ja, vi får litt varmere somre. Og vi kan glemme at vi er en av driverne for denne utviklingen. Åt folk, vi må gjøre klimaforsyningen vår grøn. Vi er nødt til å ta grep nå. Vi må bygge en ny grøn industri som gjør at vi kan bli verdensledende og der slik vi har vært innenfor olje og gass. Tiden er nå. Landsmøtet er den andre faktoren som utsetter kloden vår for stor fare i atomvåpen. Stormaktsrivaliseringen da trigger våpenkappløp. FN-traktaten som forbyr atomvåpen tredde i kraft i januar. En ny rød-grønn regjering må underskrive og ratifisere avtalen. Vi må gjøre en forskjell. Vi må drive gjennom ikke ensidig NATO-nedrustning, men gjensidig nedrustning. Derfor må de støtte forslag 1133 fra Synne Lerhol. Og de må også støtte Senterungdommen sitt forslag 406, som da gjeldt klimaendringer og oljeproduksjon. Vi må gjøre dette, folkets. For ungene våre, for barnebarnene våre og for oss selv. Godt landsmøte.